Hjertelig velkommen til Pokerprat, podcasten fra Dublin. Det lørdag 13. april, og det begynner å nærme seg så veldig både på den ene og den andre måten. Det gjør det, vet du. Og nå det jo... Altså, i morgen det finale. Det helt fantastisk. Da skal vi kåre Norgesmesteren. Altså, den Norgesmesteren. Event. Ja, det blir spennende. Men vi jo kinne på å høre hva som skjedde i går, vi. Hva som skjedde i går, og hva som skjer i dag. Ja. Hva skjedde i går, Kjetil? Nei, nå har jo dere spilt meg opp at denne spalten må være så bra I dag, siden... den ikke var så tilstedeværende for tiden. Ja, som du hører på stemmen, så har jo den uka I Dublin begynt å kreve sin regning. Det har vært litt ruskevær. Ja, det ikke bare for deg, for han her holdt på å forsove seg til podcasten. Nei. Jo, det gjorde du, Mathis. Så. Det var en kalm regning og litt langstegsjogging på vei hit. Det gikk veldig fint. Ja, nei, jeg var jo ikke her I går, for jeg røk ut av main event på torsdag og lå I fosterstilling på rommet og deppa I hele går. Men nå jeg tilbake og skal fortelle om at main event, de som ikke har ryket ut, det ikke så mange som ikke har ryket ut, for det av nesten 1200 spillet så det bare sånn 80-ish igjen. Så det begynner virkelig å dra seg til. Det, som sagt, som du sa, det skal spilles ned til finale I dag. Det jo helt drøyt da, altså. Vi har igjen en tidligere Norgesmester og vi har... 80 jenter. Det ganske drøyt. Det helt, jeg tror det veldig, det ny rekord. Jeg tror det ny rekord. Vi fikk en liten bestilling fra TV2 nemlig, for de hadde en liten fun fact av alle, og de har gjort NM I poker 9 ganger, inkludert Dublin av Norge. Aldri hatt en, hva skal du si, repeat opptreden. Det 81 genuine finalister. 81 unike. Aldri hatt, hatt gjentagende, og kun en jente. Det var Silje Nilsen. Og... Så de bestilte det. De ville ha noen som har vært på finalen før, og de ville ha en jente. Det ser bra ut, altså. Mm, det ser veldig, veldig bra ut. Det gjør det. Så det heads up. Den vel muligens avgjort før folk ser hva vi snakker om nå. Men der det Knut Nystedt og Christian Riese som sitter og fighter. Det blir gøy, så det skal kåre som Norgesmester da. Det skal sikkert Roy kanskje innføre. Filma litt på Snap der, faktisk. Så hvis folk går inn på pokerenden på Snap, så ja, kan de faktisk kult. Se litt der borte. Og Knut, han bor på rom sammen med Christian Kjøndal og Kevin Larsen. Ja. Så det et kompetent rom, vil jeg hevde. Hyggelig for de to andre at Knut drar opp det snittet litt. Ja. Kevin Larsen ble Norgesmester I fjor. Ja, det vite at Roy har full oversikt over hvem som bor på rom med dem. Ja. Ja. Ikke sant? Jeg har også oversikt over at du for tiden bor på enerom. Ja, det jeg litt trist. Ja. Men Mattis, jeg har også... Jeg har hørt noen snakke om at du har kjøleskap I rommet. Jeg har kjøleskap I rommet. Mm, og vi får så mange bilder av det kjøleskapet. Opp og igjen og ut. Jeg drepte jo rommet, Mattis, en natt. Og jeg trodde det var et sagbruk der inne, men det var kjøleskapet, det. Ja, det var kjøleskapet. Det var kjøleskapet, det jeg hørte da, ja. Det durer en del, det kjøleskapet, men ellers det jo bare det. Det minner mistenksomt om snorking, den der kjøleskapslyden. Ja, det noe gært med det kjøleskapet, tror jeg. Det var noen rare lyder. Men denne dagen I går, hva skjedde mer? Nei, hvis jeg spiller ballen florlett over på lista til Roy, så kan vi si at det var jo Thor Hansen Memorial, ja, og filmen om Thor ble vist opp til flere fin. Ganger her I Dublin, eller noe sånt. Det var sterkt for min fin, del, og tipper det noe du kan plukke opp videre. En film om kjærlighet var det. Ja. Ja, det var det. Det var en veldig fin film. Det var fantastisk. Jeg skal innrømme at ettersom jeg kjente Thor ganske godt da, han skrev boka om han, så var det... Det var ikke snakk om å holde igjen tårene der da. Nei. Det var ikke snakk om å snakke med noen etterpå. Nei da. Jeg måtte på rommet og ta litt alenetid. Sammen med en øl og Sverre. Jeg så, ja. Du har aldri alene med onkel Ringnes, ikke det du sier? Nei, ikke sant. Men det var en veldig fin film, og det var flott å se at så mange deltakere stilte I Thor Hansen Memorial. 406 spillere. Ja. For det en 550 euro turnering, så det ikke gratis. Nei. Så det synes jeg var veldig hyggelig. Og der skal du kåre seg vinner I dag. Og det betyr jo også med så mange deltakere at det går en ikke ubetydelig pengesum til et veldig ledig formål. Ja, og det kan man lese om på poker.no, sånn cirka når denne podcasten ute, ja. Tipper jeg. Kan man sitte og lytte mens man leser. Ja. En annen ting som skjedde I går, nå spiller jeg kanskje oss ut her når jeg tenker nå. Men, det sånn arbeid, sånn, ja, men vi snakker om gårsdagen og dagen ved samme tid. Det går fint. Det var jo et nytt medlem I Norsk Pokerforbunds Hall of Fame I går. Ja. Det synes jeg gøy. Det jo ganske stas. Sånt litt stas. Og der, snakk om surprise. Ja, ja, og vi får jo personen på besøk ja, I dag. Så det fort dere ferdig med å prate om gårsdagen. Jeg tror ut her, Røy. Ja, jeg tror det. Jeg vil bare si tusen takk til dere. Ja. For at dere dere. Og, men, og for alt dere kan. Vi skal, altså, ja, men vi har også sånn NM Virgin.
Ja, ja. Det har vi. Altså hvis du førstereis i Dublin, så kan du spille NM Virgin. Ja. I dag. I dag. Og i dag det også NM i Turbo. Ja. Så det skjer også. Ja. Og da vi ferdig med, hva skjer i dag i dag? Ja. Og så det VIP-turneringen i dag også. Sånn, ja, men den vil jeg ikke anbefale folk å stille, for den vet jeg hvem som vinner. Ja, det, det er meg! Nei, det er meg. Jeg har denne lengst der. Jeg tar jo den. Men hvis, jeg har denne lengst der også. Vi kan gi et godt råd given, da. Til folk som har lyst til å lære litt om poker. Gå og se, og ikke gjør som de som med i den turneringen. I hvert fall en del av de folk i den turneringen. Jeg... Har du plutselig funnet selvinsikt nå på dag 8 av NM? Jeg har en liten følelse at den der bad beat-bøtta vår ganske full i morgen. Vi skal spille den alle sammen, og det... Men du, har du harde med den? Kan du stikke og hente den, en av dere? Takk for oss! Supert. Takk for nå, veldig bra, bra jobba. Da skal vi bare slappe av et minutt, og nei, vi skal ikke det. Vi skal snakke litt om hvordan har du det, Mattis? Hvordan jeg har det? Jeg har det egentlig veldig, veldig bra, men nå, jeg kjenner at jeg litt sånn nervøs i kroppen. Ja, jeg også. For nå kommer det to folk inn i et av studiet som... De kan så innmari mye poker, jeg vet, så vi må finne på noe annet å snakke med dem om, for jeg føler jeg så skikkelig dum, tror jeg. Men det kommer vi til å klare. Det helt sikker på at vi kommer til å klare. En... rikskjendis. Mm. En av de få norske pokerspillere som faktisk kjent godt utenfor pokermiljøet på grunn av det han har prestert. Mm. Og da ikke minst det nyeste medlemmet av Norsk Pokerforbunds Hall of Fame. Ja. Det bare... jo da Felix Vincent Steffensen og... Rian Skomo! Ja! Yeah! Nå må vi nesten reise oss for det. Velkommen, Imar. Tusen takk. Velkommen. Veldig hyggelig å komme. Veldig hyggelig. Veldig hyggelig. Takk for det. Dette var kjærlighet. Og sitte fast med skjegget. Det ikke bra. Gratulerer, Rian. Ja, gratulerer. Det voldsomt. Sånn her, cirka. Ja. Veldig hyggelig at dere hadde tid til å komme innom oss, da. Ja, skulle bare mangle det. Ja. Vi må nesten starte med det som skjedde i går. Ja. Ørjan Skomo, du ser jo ikke for å være frekk, men du ser jo ut som en nybadet konfirmant. Hvordan er det å havne i en Hall of Fame før du har rukket å bli middelalderende? Nei. Jeg vet ikke, jeg har ikke noe godt svar på akkurat det. Jeg synes det hyggelig. Men det kom som en stor overraskelse. Du visste ikke. Nei, det gjorde jeg ikke. Så jeg har vært veldig, veldig overrasket. Og så må jeg jo si at selv om jeg ser veldig ung ut, så er jeg fortsatt litt eldre enn... Ja, i like måte. Jeg må vise... Ja, det er akkurat sånn jeg føler meg opp. Det er jo mye feil og mye yngre ut enn det jeg egentlig er. Ja, ja, ja. Sånn har det vært siden jeg var 15. Men hvordan har det siste døgnet som Hall of Famer vært? Har det endret noe på livet ditt? Nei, det har det vært. Er det noe sånn klubbrom noe sted, eller? Ja, er det sånn hemmelig klubbmøte? Ja, litt sånn Illuminati-opplegg. Har du sånne rare tegn når du hilser, sånn handshakes og sånt? Jeg antar at det finnes noe sånt, men jeg har vært så opptatt av det, og jeg rukket og sjekket det ut ennå. Tror du det i Drøbak? Kjeller i Drøbak? Ja, den har vi hørt om. Det en kjeller i Drøbak. Kjeller i Drøbak. Jeg tror det der. Jeg tror det der. Sånn, hemmelig rom. Ja, norsk pokers svar på Fritz sin kjeller. Nei, nei, nei. Nå. Han sovet litt lite natt, skjønner du? Sovet litt lite. Det ble mørkt. Ja, da ble det veldig mørkt. Men hva er det du har vært opptatt med da, unge herre Skomo? Nei, nå så kjedelig som å spille poker. Så det gikk veldig bra veldig lenge i da. Ikke i Main, men i den Thor Hansen Memorial-turneringen. Så det gikk nesten så bra at vi fikk penger tilbake. Bra innsats, det. Ja, ja, ja. Ja, ja, bra. Så du feiret med Thor Hansen Memorial i går? Ja. Og litt mer? Litt videre? Jo, det ble jo en øl. Skål, ja, det var godt å høre. En øl, det fortjente du. En øl, det er jo ikke fortjent. Og med deg da, Felix. Du er jo kjent for veldig, veldig mange utenfor pokerkretsen også. En av de få som faktisk har blitt rikskjendis på grunn av poker. Ja, og så var jeg jo ganske god i fotball når jeg var 16. Helt ja, ja, ikke minst. Ikke minst. Ja, ja. Jeg husker nå, vi stilte et sånt der VM i fotball for pokerspillere lag. Og da hadde vi veldig trua på... Nå synes jeg vi skal holde oss til døden. Ja, hvor var det? Fortell! Dette var veldig interessant. Ja, for det, fortell! Ja, fortsett, ja. I Vegas under World Series så har de en veldig da, uoffisiell VM i fotball for pokerspillere. Ja.
Og der har jo Norge stilt lag I et par år, og det første året vi gjorde det, så hadde vi jo hørt at Felix en gang var veldig god I fotball, så vi har... Nøkkelordet en gang. ja, vi fikk vel katten din spinne på laget og skulle bære oss gjennom. Hele veien. Det gikk vel ikke så bra. Nei, jeg var full av entusiasme og... Løp ut på der I kanskje 20 sekunder før jeg totalt møtte veggen og ba om bytte da. De ville ikke bytte helt ennå da, men jeg sleit jo voldsomt med konsentrasjonen etter hvert og ble ikke invitert tilbake neste år da. Du ble byttet med Jon Arne Riese og ja, så det var ok. Det hører med til historien. Oh, ja, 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 det, var okay. noe, det var ikke noe hvem som helst. Du skal gjerne ha en 100 landskampe for Norge. For å kunne erstatte deg på banen. Men jeg har også krav at du skal klare å løpe mer enn 2 minutter sammenhengende. Veldig tøffe fysiske krav, føler jeg. Ja, ja. Sånn, det toppidrett i pokemiljøet. Ja, det var tøft. Da skjønner jeg at det mange som sliter. Ja, ja, jeg ser det. Men sånn, ellers i livet så vet jeg at du skal gifte deg, du. Ja, det skal jeg. I år? Ja, nå til 7. september dagen. Da smeller det. Så jeg gleder meg veldig. Så bra. Ja, gratulerer. Takk, takk. Jeg hadde ikke sett for meg det for et par år siden. Men gått fort, og når man møter den rette, så skal man sette en ring på det, har jeg hørt. Åh, bra. Bra, bra, bra. Hørte ja. Beyoncé og sånn. Ja, ja. Da skjønner jeg at gutten blir gift, da. Han begynner å sitere Beyoncé. Ja, det... Hva har hun sagt, da? Ikke tenk på det. Men det ja, men hvordan føles det? Altså, forlovet, det masse krav som stilles til deg? Sånn det, eller har du det ganske greit? Det din kjære som fikser det meste? Nei, altså, før i tiden så var det jo 100% fokus på poker, og det var alt. Og nå har vi jo gått ned til en 95%, så da... Nei da. Har du 5% igjen til å gjøre andre ting? Nei, jeg føler jeg lever et mye mer balansert liv nå enn jeg gjorde før, og det veldig deilig. Og det klart, når man først starter med poker, så må man dedikere seg veldig til det, og da var det dag ut og dag inn, og nå... Jeg har litt mer avvekslinger og styrer med andre ting og den slags da, så det føler jeg en mer sunn tilnærming til det. Det høres veldig bra ut. Du har jo rønnet ganske greit I poker sånn. Ja, det nå, uansett, er jo klart. Jeg har jo ikke hatt uflaks I mitt liv. Så... Nei, litt skills og litt flaks og litt av. Ja, det noe med å være på rett sted til rett tid og gjøre mest mulig ut av en veldig heldig situasjon. Og... Så... Da blir det jo ikke like stort press heller, så da det deilig å balansere ting litt. Så bra. Mm. Men giftermål og sånne type ting, betyr det at vi fortsatt skal holde utenlandsbase, eller blir det flyttet hjem til Norge, eller hvordan ser fremtiden ut, sånn sett? Fremtiden ser gå mot Norge, så vi driver og gjør meg litt ferdig med London nå, og så skal vi nok... returnere hjem til venner og familie, så det ble deilig. Jeg har vært ute lenge nå, og savner Grandiosa og ja. Brunost. Og... Åh, ikke har... Ja. du sikker? Ja, det jeg sikker på. Brunost? Bedre. Brunost eller Grandiosa, hvis du måtte velge? Ennå utelukker ikke det andre. Nei, ok, greit. Grandiosa. Klar. Ok, ja. Greit. Men Skomo, du jo basert I Norge, og jeg har snakket med en del spillere som vannkommerant I high-rolleren, som skryter veldig av det miljøet dere har I Trøndelag. Ja, det har vært et veldig bra miljø I veldig mange år, det. Jeg føler jo Oslo litt sånn Texas I forhold til det mye roligere oppe I Trøndelag. Det hører ikke så mye om sånne rassier og den type ting. Jeg får folk på klubbene og kose seg og drikke kaffe og kjøre fotball og spille litt kort. Ja. Så, men veldig, veldig inkluderende miljø. Det har blitt et veldig stort miljø. Og, ja, jeg kan jo bare snakke for meg selv, men jeg tror jo at alle nye som også har kommet inn I årene etter jeg gjorde det, har blitt godt tatt imot og trives godt da, I det miljøet. Hvor viktig det, for altså, man sitter jo alene ved et bord, men hvor viktig det å ha et miljø og folk som man kan
diskutere med... poker och coacha varandra och sånt. Hur viktigt är det? Hur viktigt är det för er två för att kunna bli komma dit från kommer? Felix? Ja, ja det syns jag har varit en väldigt väldigt viktig grej och dela tanke med och bygga på varandra och kanske det är någon som har läst en bra bok där som kan anbefala den och funnit ut ett nytt koncept som kanske de andra inte har tänkt på. Det är inte alltid det konceptet nödvändigtvis är lurt, men så länge man sprätter ballen runt så får man någon goda svar tillbaka så alltid när folk frågar mig hvordan anbefaler du att bli bättre så säger jag alltid att få deg noen vänner som är glada att snacka poker och diskutera mycket med dig. Ja. Som kanske är lite bättre än jag. Ja, det absolut. Ja, eller på samma nivå, man kan ju träcka varandra uppover. Ja. Inte sant. Alltså vi kommer hela tiden i situationer i poker som vi är osäkra på. Stadig. Mm. Och det är ju väldigt fint att kunna gå igenom sånne situationer eller sånne händer i eftertid och snacka med andra och få inspel på hur man spelat in hånden för exempel eller hur man kunde ha gjort det. Annerledes. Ja, för man blir ju inte utlärt. Nej, dessvärre. Det skulle jag önska det. Ja. Det är det som är det fantastiska med det. Ja. Att man tar ett minut och lära och en livstid och mästra. Mm. Det är starka citat av mig. Ja. Morgonkvisten, vet du. Ja, ja, ja. Men hur han startade det för alltså för många så är det ju dere valgte ju tidigt och fokusera på boken har varit grejer som yrkesvei och har studerat mycket men hur han startade kortintressen och spelintressen har liksom var det två som spelade knokepoker på fritidsklubben allerede i fjärde klass eller var det kortspel på hytta eller hur han startade intresset för kortspel? Ja. Du må rette spørsmålet til igjen. Ja, ja. Vi er ikke så rett til det. Det er vanskelig. Da kan Ørjan få lov til å starte på denne. Ja, det startet vel egentlig med at vi spilte jo litt sånn her femkortspoker med kronestykker i friminuttene og sånt. Ja. Det var for øvrig veldig mye juksing igjen laget meg. Men også så vi... Det tror jeg var tilfeldig som jeg husker at vi så en EPT eller VPT kanskje som gikk på TV-en en eller annen kveld vi var samlet en gjeng. Og så syntes vi det der så jo kult ut og det var mens jeg gikk på videregående og dagen etter så i en eller annen bedøk-time eller noe sånt så var vi inn på nettauksjon QXL eller et eller annet sånt her og kjøpt pokersett da for da skulle vi teste det. Det var egentlig sånn det startet med et par stykker da av kompiser fra videregående, at vi kjøpte pokersett, vi visste jo ikke hvordan blinds fungerte eller noen ting, vi prøvde oss frem da, og startet å spille poker sånn der. Og så følte jo med en gang at det var bedre enn resten, så det var kanskje sånn at, for det var jo mange av dem, eller alle av dem har vel mer eller mindre falt ifra. Ja. Etter hvert så var det kanskje derfor at jeg fikk den interessen for at det her var gøy, og det her var noe jeg ville bli bedre i, og så har det bare gått derfra, egentlig. Mm. Du da, Felix? Var det mye jatsi og amerikaner og noe? Jeg har blitt en del jatsi opp gjennom årene. Ja, jeg også. Men, det er gøy, da. Ja, det er veldig gøy. Ja, det er faktisk... Åh! Men vennene mine synes ikke det var så gøy når jeg hadde studert hele Wikipedia-siden for å lære meg hvordan jeg skulle spille jatsi optimalt. Finnes det en måte å spille jatsi optimalt på? Ja, når du spiller fritt, så gjør du det. Ja, det gjør det. Og det jeg enig i. Vi burde spille jatsi sammen en gang. Åh, jeg er god. Jeg skal ikke spille jatsi med dere om penger i hvert fall. Eller ære. Men så da, ja. Nei, altså, starten av karrieren er jo mye av det samme som Ørjan sier. Startet med vennelag hos, i kjelleren hos en kompis, og synes det var forferdelig trivelig, så... Jeg vil gjerne forske litt mer på det. Det var ingen andre særlig rundt meg da som hadde den samme interessen for å prøve å ta det til neste nivå. Da. Så da gikk jeg til internettet og søkte googlet rundt etter steder man kunne lære og fant pokerforumer som 2 pluss 2 og gamle donker og disse tingene. Og postet mye der. Og så spilte jeg mye på nett, egentlig, og
han har sett det. The rest is history, som ja. Du sier. Det vel, jeg vil jo si at det en gjenganger, I hvert fall I den generasjonen vi I, at ja. Det ganske mange oppegående folk som kanskje litt sånn skoleleie og har lyst til å kanskje prøve noen andre veier og tjene penger på, så jeg alltid vært glad I å gamble litt og veldig stert konkurranseinstinkt. Ja, ja. Så det var liksom den perfekte kombinasjonen for meg. Mm. Ja. Nå fikk jeg melding på øret, som ikke har noen ting med disse to guttene å gjøre, men vi har en Norgesmester. Christian Riise vant NM I helse. Gratulerer. Gratulerer, Christian. Det var... Og der kommer det jo en sak på Poker.no, det. Så når du ferdig å høre på denne podcasten, så det bare å klikke seg på Poker.no, så ligger det en liten sak om Christian Riise der, tenker jeg. Så kult, mens vi satt her. Mens vi sitter her, så har de allerede gjort seg ferdig med headset. Ja, tenk det. Tenk det. Det går unna. Tenk å vente på oss. ja, synes jeg litt dårlig det der, var klart. Ja, ikke sant. Så de kunne vente av 5 minutter til. Kan vi snakke nå om hvordan det har gått I NM for deg, Felix, eller det sånn? Ja, det kan vi godt. Det kommer ikke til å være så lenge, men jeg kom til byen sent på onsdag, og så har jeg spilt main event, og der kom jeg på en sterk 90 førsteplass. Topp 100? Topp 100, jeg hadde satt meg som mål topp 90 dessverre, men... Nei! Men... en unna! men sett NM I det lange løpet, så tror jeg det vil være akkurat på gjennomsnittet mitt, og da skal jeg ikke klage. Nei. Ja, bra. Og nå tenkte jeg å hoppe inn I turboen. Yes, yes! Hva med deg, Arjen? Nei, det vil jeg helst ikke snakke om. Han frabedt å prate om det der. Ja, nei, ikke snakke litt mer om Hall of Fame? Jo, det vil jeg gjerne. jo, det Altså, har jeg Hall of Fame da? Får du sånn patch, Hall of Fame-patch? Ja, det først en gullpatch. Ja, men... Det en gullpatch, og så bare den, veldig, veldig få. Og den lagt inn I montret sitt og sånn, og frem til neste gang du skal ha på deg dress. Den henger nok faktisk på ingenseren hadde meg også. Du skal ta den før du putter I vasken, da. Ja, jeg skal gjøre det. Men ja, nei, jeg har spilt veldig, veldig mange turneringer, og jeg har cashet I veldig, veldig få. Så det å ha Ørjan Skomo på fantasy-laget sitt, det har kanskje ikke vært noen sånn gigant-suksess? Nei, det har vært en dårlig investering. Altså. Litt sånn som pokeren kan være. Dyrt. Ja, dyr moro. Jeg har faktisk vært litt redd når jeg har gått utenfor her, for at noen skal stå utenfor og... Klage? Ja, eller verre, for at jeg har prestert dårlig på fantasy. Å nei. Men kan trøste meg at det har ikke vært så kult for meg, eller? men altså, hvis dere har lyst til å... Hvis dere liksom... Hvis du sitter inne med noe? Ja, med bad beat-historie som... Noe vondt? Ja, så har vi en sånn bad beat-bøtte, så vi lytter til deres sorger for 5 euro. Plus. Og det jo bad beat-historie fra pokeren og livet, da. Ellers, generelt. Ja. Vi tok en runde I går kveld, og det ligger faktisk på poker.no. På Facebooken vår og YouTube og sånn. Vi jo Poker-Norges skriftestol. Ja, og vi skal kanskje ta oss en runde I kveld også. Jeg tror det lurt. Lommeboka tom, ja. Ja, vi trenger det bare barn, vet du. Ja. Men skal vi ta oss og si tusen takk til våre fantastiske gjester? Det må vi gjøre. Tusen takk. Tusen takk for at dere kommer og vrenger sjela på pokerprat. Vi prater gjerne med dere igjen en dag. Veldig gjerne. Seiersintervju på Turbon hadde gjort seg. Ikke sant? Ja. Hadde ikke det vært fint? Det skal vi få til. Hvem av oss som skal ta den? Hvis du gjør en deal når det heads up, så kan vi snakke med dere begge. Ikke sant? Ja, det øvre halvdelen av pokalen. La oss kutte det. Det blir vanskelig å få den til å stå, da, så det veldig gøy. Okay. Jeg setter den litt sånn bak nå, og så oppå nå, så det ser ut som jeg har hele. Men da lar vi det være siste ord. Ja. Tusen takk for at dere hørte på, og fortsett å sjekke ut poker.no og pokerprat selvfølgelig, og på YouTube og Snap og Insta og det meste. Takk for det. Så nice. Yeah.